Ja. And we are rolling. Ser det ut som I hvert fall. Ok. For 6 år siden så fikk jeg guttedrømmen min oppfylt. Da spilte jeg gitar, eller var gitarvikar for favorittbandet mitt Ingenting. Vi spilte på en festival som heter Rock on the Hill-festivalen I Kvinnesdal. Og grunnen til at det var mulig at jeg kunne stå på den scenen med favorittbandet mitt, det faktisk på grunn av mannen som sitter foran meg nå. For at du ikke gadd å komme, eller ikke kunne, eller var I Korea, eller hvor ja, det var. Jeg var på jobb I Korea. Du prioriterte jobb? Ja, det... Det var en lite rock'n'roll måte å starte på, kanskje. Nei, men noe må du leve av, og noe må du leve for sant? Så akkurat denne gangen måtte jeg velge det jeg måtte leve av ja. Så jeg hadde råd til å leve for musikken jeg kom hjem Det satte jeg veldig pris på. Foran meg sitter gitarrist I Ingenting, Ove Morten Grødland. Du 54 år ja. Og som jeg sier, låtskriver og gitarrist I Ingenting. Men når jeg sier Ove Morten, så det, hvis jeg hadde sagt hvem Ove Morten, så var det ingen, så jeg tror nesten ingen hadde visst hvem det var. Men så hadde jeg sagt, vet du hvem Mobby er? Så svarer de aller fleste, ja. For alle kjenner deg jo som Mobby. Men hvorfor kaller alle deg Mobby, Mobby? Det en sånn greie. Det, jeg tror jeg fikk det I en sandkasse ute I Verdalen. Sånn, og så det var ikke noe mer dramatisk enn du Mobby, og jeg sa, ok. Og så vokste vi på, så det var flere mobbier I Verdalen. Så sist jeg hørte, så vi fikk nummer. Jeg var mobby 2 da, det var en som var mye kulere. Han var mobby 1. Og så kom jo mobby 3, og, men siste tal jeg hørte at det var en som ble kalt mobby 23. Så ikke av noe dypt opphav, jeg skulle ønske det var det, men... Nå tenkte jeg, nå kommer da den historien med en enorm forklaring her. Ok, men du var bare en I rekke, altså. Jeg var en I rekke, men jeg var nummer 2. Ja, men det var... Og hvis du tror vi skulle samle hvem de kjente mest, så hadde jeg gjerne fått lov av sånn, en og en halv. Så ja. Kunne den andre også blitt en og en halv. Ja, for det løy det, for jeg husker faktisk første gang jeg fikk sikkert, når jeg var liten, så fikk jeg autograf på en t-skjorte. Ja. Og da husker jeg liksom, jeg så, ja, Kjartan der, og Tom Christian der, og så Ove Morten Grødland, hva faen det? Og så jeg liksom i coveret på CD-platen og så, ah, ok, det gitarristen, ja, det jo Mobby, ja, ok, Ove Morten, ja. Men jeg tror aldri jeg hørte noen referere til deg med Ove Morten, med mindre det våre intervju på TV eller noe sånt. Ja, og greia var, det, når jeg skulle ha navnet mitt på plate, så tenkte jeg, for å ha navnet mitt med Mobby, er jo det vi kaller navn. Så... Men folk vet det jo stort sett, og I hvert fall hvis det kommer noen, en arrangør som henger rundt oss en halv dag, så sier han gjerne Ove Morten, og så forstår han ikke hvorfor de andre sier Mobby hele veien, så sier han noe Mobby til slutt. Og det. Bare sånn konform greie. Ja, han konverterer etter hvert. Veldig bra. Men nå snakket du litt om I sandkassen på Verdalen. Hvordan var oppveksten der? I Verdalen? Ja. Verdalen jo sånt, du finner gjerne likt type byggefelt på Lye, men det jo sånn typisk en eller annen bonde som avgår med døden uten arvinger, så får kommunen plutselig en haug med tomteledige. Så selv om det ikke finnes havn eller toglinjer der, så bare bygge meg. Grav opp noe I vann og klovakk og... Nei, så Verdalen, det var en bygd, ja. Eller byggefelt, det får ikke være bygd engang, med en butikk, det har vokst litt nå da. Ja, var det en fin oppvekst? Ja, nær vei til skole og ja, vi herja og gjorde våre ting og Herja, var du en rebelsk unge? Med å søkerne. Kan du utdype? Nei, men jeg vet våre første møte med alkohol, det var jo...
vi hadde ikke alkohol i Klepp når jeg vokste opp. Vi måtte til Skjæveland. Ja. Og så kjente vi ei som var 18, som kjørte en sånn moped med to sidetasker. Og hvis vi begynte det diplomatiske arbeidet på onsdagen med å få hun til å kjøre inn, så hendte du fulgt opp sidetaskene på søndag, nei, på fredagen. Og da satt vi jo og drakk i uværskure på Bore barneskole. For det hadde best sikt ned til svingen. For vi hadde en lensmann som ikke hadde lappen, så han kom av og til i taxi for å sjekke oss. Så da var det så springe opp i skogen i en jævlig fart, eller få ølet sitt konfiskert. Men vi vant oftest. Det var ingen element of the surprise når det gjaldt de arrestasjonene der. Jeg skjønner. Så han kom i taxi altså? Ja, og det var en annen som kom. Han hadde lappen, så han hadde en rød bil, så han var lett å gjenkjenne. Ja. Det var en god historie. Hvordan kom du i gang med musikk og gitar? Musikk kom jeg i gang med via korps. Åja, oh, du... Ja, ja. Der lærte jeg samspill og sånt. Og marsja disse... Vi hadde tre skoler, Vasshus og Sele og Bore. Så jeg, når alle andre så isleie på kvelden, så hadde jeg med føden i grønnsoppevatten full av gnagsår. Da hadde jeg gått halvannen mil den dagen med tuba. Med tuba, ja. Og så så vi jo, jeg tror jeg hørte en punkband som yngstebroren hadde fått tag i. Og det bare slo meg så paddeflat at dette skal jeg også gjøre. Husker du hvor bandet var? UK Subs, tror jeg det heter. Ja, ok. Ja. Og så begynte meg og han band, og han begynte med gitar og jeg bass. Og så er det jo alltid sånn i starten, vi skal jo finne noen medlemmer, og så var det jo en nede i gata, og faren hans drev Yngvars musikk, så han hadde tromme. Og så hadde vi med en til nabo, og han hadde gitaranlegg, men han kunne det ikke. Så det vi gjorde, vi hadde en øving der vi var jo ikke fæle, vi hadde en øving der han kunne stå og spille der han ikke kunne, og så hadde vi en sånn skikkelig øving, så han ikke var invitert. Jo, men vi trengte gitaranlegger, altså. Ja, ja, ja. Målet helge middel, er det ikke det de sier? Ja. Nei, og vi spilte litt, og så viste det seg at lillebror min som spilte gitar, han, om han ikke øvde så mye som jeg, men i hvert fall, det hendte fort at jeg kunne vise han ting på gitar, som jeg skulle, sånn er det, og så fikk han ikke helt til. Og da hadde jeg begynt på videregående skole, jeg skulle gå på teknisk tegning, men jeg visste mor mi gikk på jobb klokka 8, så jeg snegg meg bare ut og lot seg to pussen, og så gikk jeg hjem, og så satte jeg og spilte på gitaren. Og når broren min merket at jeg var naturlig mye mer fremskreden i gitaren han, så begynte han å gjemme han. Og jeg krøp hjemme, jeg hadde 60 dager skulk, tror jeg det året. 60? Ja. Jeg tror ikke, jeg fikk vitnemål, men det var ikke noe verd. Men det var det året jeg lærte å spille gitar. Alright. Det var jo to spenninger. Den ene var å ikke bli oppdaget i skulk, og den andre var, jeg måtte gjemme gitaren der jeg fant den, hvis jeg ikke fant den bare enda lurer av plasset. Alright. Så sånn startet det. Ja. Og så var det et annet band i Verdalen som faktisk var veldig bra, så kalte det seg Hell Patrol. Åja. Så fikk jeg sjansen å være med der. Ja, jeg egentlig dullet meg med meg selv og hadde disse band, og
den interessen vokste og vokste. Mm. Tror jeg hadde siste bandet før jeg begynte i Ingenting, det var et som kalte seg Kardinal, ikke, husker ikke hvorfor, men vi hadde jo sånn typisk veldig, det var nok gjerne et progband. Å, ja. Ja, sangene kunne gjerne være 10-15 minutter, og hadde du 4 tema, så var du inne på en idé. Men alt du er selv, hadde du aldri gått og lært å spille til at du hadde musikkteori, ingenting? Nei, ikke annet enn de korpsnotene, men de hjelper meg ingen verdens ting. Men nå nevnte du jo at du begynner ingenting. Men ingenting starter jo, du var jo ikke med helt fra starten av. Nei. Du kom jo egentlig med som vel som vikar for Tom Mølstre. Nei, det var Bård. Åja, der ser du. Ja. Der bodde jeg. Fortell. Nei, jeg kom med for det at vi holdt jo på med en demo med det der kardinalbandet. Ja. Og når vi mikste ned dette her, så i den tiden så foregikk det en sånn demokonkurranse på Radio Sandnes. Så vi visste jo om dette Ingenting-bandet, at det foregikk, for at det vant veldig mye. De var flinke å sitte og ringe seg selv inn. Og vi også hadde levert inn en demo der. Men så sier han i studio, han har fått en telefon, skal vi ha lyd på dette her bandet? Nei, for de skulle spille ned på et plass etter Pearl Harbor. Ja, ok, så jeg synes lyd var veldig kjekt. Vi reiser og rigger og spiller, og de hadde jo en utrolig mye mer engasjert fanskar enn jeg har spilt for noen ganger. Så sier han Terje Refsnes, da, skal vi lage plater med disse her? Ja, sa jeg. Ja, for Terje kunne av og til ha veldig ideer. Det trengte ikke alltid skje noe med dem. Ok. Det var nesten sånn, han måtte bare ha noe å snakke om, kunne det føles av og til. Så jeg tenkte, det er nok en sånn en runde. Men nå har jeg i hvert fall sagt ja, og så ringer han jo dagen etterpå. Nå kommer de i studio om 2 dager. Ja, ja, da må vi bare kjøre inn. Og så begynte vi med den platen, og det var en sang per dag, og da var jeg med som produsent. Så etter den platen hadde kommet ut, så fant de vel ut at Kjartan trengte ikke spille gitar, han kunne bare synge. Stemmer det, han spilte gitar i begynnelsen. Ja. Så om jeg ville overta den gitaren til Kjartan, og det gjorde jeg vel egentlig praktisk talt, jeg spilte på hans gitar. Og så, ja, jeg hadde ikke så mye utstyr igjen i den tiden. Så jeg overtok gitaren hans, øvde og fikk første spillejobben nede i Åreparken på en dans der. Men hvem var det som spilte da? Det var det Kjartan, og så var det du? Tom Mølstre. Ja, da spilte du med Tom, ja. Ja. Svenny på Tomme. Ja, Sven Inge og Tor Jan. Ja. Så det var du og Tom da, ja? Ja. Men Tom var jo et unikum. Vet du hva? Jeg tror veldig mange som er fan av ingenting, de vet veldig lite om Tom Mølstre. Kan du fortelle litt om han? Hvordan var han? Han var en glad gutt. Ja. Og en av de derne få du kan treffe som blir flink i alt de tar i. Han hadde jo topp karakterer uten å gidde å åpne. Han lå gjerne og sov på pulten og fikk med seg nok til å få 6 på eksamen, og jeg skulle jo være gitarlæreren hans. Men det er 2-3-4 måneder, så plutselig så ble det fra lærer til elev. Hva faen gjorde du der? Så han var utrolig lett å spille, eller å lære. Han var som en magnet. Og ja, han var en level opp. Men det ble han jo dessverre når han kom bort i stoff også, at han tok det veldig fort til seg. Ja. Noe som var forbannet trist, for det, ja, sånn jeg kan se på det, så er det jo noe som selv ting til en 14-åring. Jeg tror ikke jeg klarer å tilgi de helt.
Men det var enda var forlopp med hans lave alder at han ble hanket inn og satt på rehabilitering. Og da måtte vi ha vikar. De kom jo og hentet han på en øving. Gjorde de det? Ja. Han var ikke noe påvirket på den øvingen, men jeg trodde allerede at det skjedde et vedtak at mor hadde... Men hva tunge stoffer snakker med nå? De stygge. Ja, det er heroin. Ja. Jeg vet ikke om han hadde kommet der da, men jeg tror han var i en sånn... Han var veldig støvsuger når det gjaldt sånt. Okay. Hvis jeg tror ikke han brydde seg så mye om hva han tok. Men i så ung alder at det skjer noe når det utmodent menneske havner i sånn, de får aldri en sjans å få med seg en modning naturligt. Men han ble i hvert fall 2 år der på Nossum. Men han kom ut igjen sånn, så det var ikke han som hadde vilt gå inn der. Han hadde blitt tvungen der, og da... Så når Bård skulle være vikar, så jeg tror ikke, så når Tom kom ut igjen, så hadde han egentlig ikke noe lyst til å fortsette i bandet. Ok. Så det tok Bård over. Men Bård og Tom var gode venner, og de lærte å spille gitar sammen. Så Bård kunne jo det Tom kunne. Nei, det er ikke vært for stoff, så jeg vet ikke hvor høyt den mann kunne ha nådd. Han var... Men gjorde han noe annet utenom når han kom ut, eller var det bare en... Hadde du kontakt med han, eller hadde dere kontakt med han sånn ellers? Det blir jo sånn når du ser noen som er veldig ute og sykler, at de... Du gjerne unngår de, og så skjems du av det etterpå. Det ble litt sånn med meg. Jeg synes ikke det var kjekt å snakke med han når han var på det, ja, det utkjørte. Ja, det er bare trist. Hvor gammel var han døde? Ja, da var han 26-27. Men da hadde han jo gått... Hele skolen og havna i reir. Og... Men han fikk en unge. Ok. Ja, og den tror jeg hadde gått leve hos foreldrene til mor. Og... Ja. Men hun gikk jo samme veien med overdose, så de var jo... Det er kanskje et av de kraftigste inntrykk jeg har sett når guttungen på 4 legger rosa på graven til faren og gjorde det 3 måneder før for mor og så. Ja, ganske sterkt. Ja, det er ikke bare solskinn i... Men denne tiden med Tom så hadde du ikke ingenting på noe vis tatt av. Nei. Så du kan jo ikke si at det var rock'n'rollen som førte han der. Det må ha vært en hunger han har hatt. Som vi nok gjerne aldri får vite hva jeg egentlig var. Men det ser ut som at ikke alle genier og de som har talent, oftest er de som drar det lengst. Det er ikke så de har ikke jobbet for det, og trenger ikke jobbe for å ha det, og så blir det ikke så interessant. Jeg har for mitt gitarspill så har jeg mått kjempe for hver tone. Da med to. Ja. Jeg hører noen sier meg komplimenter, så er det, du har så mye talent på gitar, så er det sånn, nei, jeg er ikke talent, jeg er bare stå på vilje og dedikasjon og alt det der, så jeg har bare fått, som du sier, kjempe for hver tone. Ja, nå er det litt sånn at jeg har kjempet for så mange toner at jeg kan hente de litt frem på lyst. For det, men hvis jeg skal lage noe, så sitter jeg og gnurer på det riffet gjerne i 3-4 timer for å vite om jeg skal ha 2 anslag der, skal jeg... Ja. Ja. Du må gå deg helt ned i nørden, for det, alt som lykkes av musikk må være lett å kjenne igjen mønster på.
Og det tog mange år før jeg forstod mønster til Rolling Stones, for eksempel. Nå digger de, men før så synes jeg de... Jeg forstår ikke greier hva dere gjør. Det høres jo veldig usammenhengende ut. Men det jo ikke det. De henger bare sammen på en mer intelligent måte. Ja, ja. Det veldig interessant. Det ofte når du dykker ned i sånn, og så... Ja. Jeg husker faktisk når du sier det, så husker jeg når jeg var vikar for deg, så øvde jeg, og så skulle vi spille en sang som sikkert de fleste har sett, Naboen har party. Ja. Så nå på introen der, så sier Bård det, så spilte jeg det på en måte, så sier Bård, nei, Moppy, han gjør det litt sånn, han gjør noe sånn Rolling Stones-aktig greie der. Jeg ikke helt sikker på hvordan han gjør det, men det noe sånn, det høres veldig merkelig ut når du gjør det, men så passer det sammen litt det som du beskrev nå. Ja. Så jeg bare, ja, ok, bare vis meg sånn cirka hvordan du tror det, og så prøver jeg det. Ja, det var kjekt det, og du som gjorde det, jeg sitt opptak av det. Er du? Ja. Da var jeg i mitt S, altså. Ja. Alt hadde liksom ledet opp til det. Når jeg var liten og skrev håndskrevne fanbrev til Tor Jan og Tom Christian, så var det liksom det, og når jeg begynte å spille gitar også, så var det ultimate målet, var liksom, tenk jo en gang spille gitar med ingenting. Ja. Det litt sprøtt å tenke på. Men når vi spurte deg når det var en åpen post der, så hadde du... Ja, det en lengre historie da. Kan man hoppe forbi den nå, for da blir det så mye snakk om meg. Jeg har heller lyst til å snakke om deg. Jo, men det vil du snakke om meg, jeg vil jo ha deg med. Ja, vi kan ta det etterpå. Ja. For jeg har lyst til å hoppe tilbake igjen til med ingenting. For, ja. Etter Tom Christian så er det du og Bård som blir gitar, og så spiller dere inn andre plader. Passer ikke inn. Ja. Da begynner ting å ta av. Ja, men det var ikke noe eksplosjon. Nei, men altså, da... Men det var mer bøtter med noe seikt i som fløyd ut, for selve passer ikke inn plater. Da tog vi jo også litt farvel med Sven Inge, eller Svenny. Trommeslageren. Ja. Det viste seg at... Når vi gikk et hakk opp i, men vi skulle jo forbedre det en smule, så hang han ikke rett med i den tiden. Og vi hadde jo veldig lyst til han skulle være med. Men uansett om vi prøvde, for Svenny var en primusmotor, det var ikke lett å si at han kan ikke være med. Men når vi var i studio der, så prøvde vi, for da hadde akkurat MIDI kommet, du kunne legge inn slag. Ja. Ja. Men når vi begynte å rette på dette her og var ferdige, så vi jo at av alle slag vi hadde rettet, så var det ett igjen som ikke var rettet. Men det vil alltid skje sånn når du får en hel beineplansje. Ja, ja. Ja, det hadde sikkert vært nok å rette 10-12. Men det var på sangen Dommedag. Ja. Så når vi fant ut at vi kan bare gjøre dette til en maskinsang, så la vi på noen umulige tammer i refrenget og holdt på å le oss i hel, for vi visste vi måtte ha en session-trommis inn. Ja. Og da ble det jo han Knut Königsberg fra Stavanger. Stavanger. Ja. Han brukte 9 timer på den plate. 9 timer? Ja. Wow. Vi hadde bare en sånn deal at jeg satt foran han, og når det var en bridge, så nikket jeg en gang. Da begynte jeg bare gjerne overgang. Hvis jeg nikket 2 ganger, så var det refreng. Han hadde en... Ja. Det er helt sprøtt. Ja, og så han hørte gjennom 5 av sangene. Og så var det 4, så det var nok med bare disse nikker. Men så kom vi til Dommedag. Og den hadde vi rettet, så unnskyld ordet nazi, men... det var veldig flidig rettet. Og så hadde vi lagt på de tammerne, og så syntes vi de var veldig show. Der satt man fast. Han fikk det til, men ikke sånn... Ikke like bra som maskinen. Ja. Så den vil jeg egentlig si Svenny har spilt på. Og så er det 2 tufser som så det rettet i det på. Ja.
Men når den plate kom ut, så solgte det nær opp mot 9000. Og så stagnerte det litt. Men vi var inne på VG-liste, og nok en grunn for meg å kjøpe VG tre onsdager på rad. Og så var vi ute igjen, så fuck den avisen. Men så hadde vi lagt et tullespor. Så når plateselskapet fikk høre det, så syntes de ikke det var tull. Og det var hiv-positiv. Ja, det der kor i bakgrunnen, det hiv, hiv, det er meg. Jeg hørte det, jeg hørte på sangen i går før jeg kom. Og så tenkte jeg, ja, dette kan jeg jo gjøre, for det kommer jo aldri ut. Så jeg hiver jo vilt der inne, og så kommer det til en, faen, han skal jo ut. Det angrer jeg litt på i dag, for nå må jeg stå der og hiv, hiv, ja, hiv. Men når vi la den på CD-en, så skjedde det et eller annet. Det var nesten den sangen som vi ikke hadde lyst på, men folk hadde lyst på. Ja. Så da rant der ut mye plate. Og da begynte det masse spillejobber, for vi prøvde jo å få spillejobber sånn på Østland, og sånn, jeg har ikke hørt om den der. Og da, men plutselig da var det greit. Ja. Men vi spilte opp et russetreff og ga ut denne singelen samtidig. Han kom ut i 2,5. Men det virker som det russetreffet og spredde dette her. Den første platen ble spredd av militæret. Folk som tok det med seg. Ok. Ja. Så det var vår distributør. Ja. Men jeg vil si det russetreffet hjalp veldig. Og det vet jeg andre band også har erfaring med. Luksus lever på steg tok jo helt av etter russetreffet. Mm. Men så var vi i en god stime. Da tror jeg jo nesten nådde gullplata. Men så ville vi gjøre noe uten Terje. Da hadde jo Tom Christian, han overtok jo trommesedet til Svenny. Tom Christian Jensen, ja. Ja. Og han hadde nok en mye mer teft for at ting skulle bli større enn resten av bandet. Jeg hadde nok lyst til at jeg skulle være med i et suksessband, men jeg hadde ingen formel på hvordan det skulle skje. Men han hadde lest litt mer intervju og visste at Yngve Sætre, det var produsenten folk snakket om. Så med spure, og når vi var oppe i Bergen og spilte, så var det et band som heter Pogo Pops der, og de hadde jobb med han. Så vi fikk egentlig, lurer på om vi fikk de til å spørre om han kunne komme ned når vi spilte. For de hadde vi møtt noen plasser, og ja, vi var gjerne på nærspill med de. Og så kom han ned, ja, han kunne godt produsere en single. Og da spilte vi inn Aldri på TV, og så la meg til lære å leve. Og når det kom ut som single, og vi la den også på, så gikk hun jo opp i 45-50. Og det er jo den platen som har solgt mest. Så reiste vi opp til Bergen og gjorde Picnic-plater. 94? Ja. Ja. Og da hadde vi tenkt å ikke være sånn veldig rølpeband, for det, du ikke får si noe feilt om luksusløp på steg, men når jeg hørte deres tekster, så hørte jeg også at hvis vi skal være verre enn dette i tekster med tiss og promp, eller det er jo ikke det, men skjønner hva du mener? Ja. Så er i hvert fall ikke det noe vei jeg ønsker å gå, for jeg har andre forbilder. Jeg likte veldig godt dem, eller liker veldig godt dem, boys. Mm. Men du kan ikke, for det om du liker noe, så kan du ikke lage det samme, men
det var i hvert fall en god veiviser om at tekster trenger ikke bare være rølp. Jeg har ikke helt lært det enda, men men det er godt å ha i bakhovet at det er andre veier. Ja. Så når vi ga ut Picnic, da fikk vi også en lengre turné, for dette, da var ting satt. Men det ble jo en plate som var litt tyngre å svelle for de som ville ha HIV-positiv. Ja, jeg ser at det kan være et eller annet form for forskjæring der, ja. Ja, men samtidig så fikk det vel øyrene opp for et par som hadde bare lyst på god rock'n'roll, at vi faktisk oppnådde en god drive, og at det var, ja, det er ikke helt typiske akkorder på alt. Jeg har egentlig alltid syntes vi var countryband med Vrengbedal. Jo, men tanke på melodi og grep er mer country enn rock'n'roll. Ja. Så, nei, men vi har gitt ut det vi har på lager der og da. Det har gått litt trått senere år med å gi ut noe, men det å finne betydningen, ja. Men litt tilbake igjen til det der, for nå snakker vi jo om, nå vi på Picnic-tiden og det der. Ja. Jeg må nevne han, der jo en lytter på podcasten som heter, nå husker jeg ikke, Einar Mortensen eller noe sånt. Ja. Og han har sendt masse hyggelige meldinger og sånn. Og så er det hele veien, hvor tid skal du snakke med Mobby, hvor tid skal du snakke med Mobby, hvor tid skal du snakke med Mobby? Så sender jeg en melding og sier, vet du hva, nå skal jeg faktisk snakke med Mobby, er det noe du lurer på, fyr løs? Ja. Og så sier han, nei, han vil gjerne høre litt om de turnéene på 90-tallet, altså når dere hadde jo ganske lange strekk der dere levde av musikken og turnerede mange år i strekk, og han ville høre litt hvordan det var. Ja, det var hardt. Det du husker. Jo, nei, men sånn før det så spilte vi mye helgene. Og mens jeg gjerne får en spillejobb nå, leide etter, har jeg plekter, har jeg jackledninger som virker, har jeg gitarstrenge. Så var det første du tenkte før du satte deg i bilen da, har jeg nok øl? Selger de øl på den plassen? Ja, for det, til å begynne med så var det ofte ikke noe hotellrom. Vi fikk gjerne en madrass og et lagen, så kunne du sove i kjellere i lokalet. Så det var en dyd og nødvendighet å drikke seg i søvn. Men når du skulle strekke dette her ut på en halvannen måneds turné, så virket, og da hadde vi hotellrom, men de samme dårlige uvanene. Men du ender opp med at du orker ikke drikke på samme måten. Og det har kjørt seg siden at det er ingen som betaler for å se hvor fulle ingenting kan bli. Men narspiler var harde. De var det, ja. Ja. Jeg har nok våknet opp med dødsangst i hver fylke vi har i landet. Hver enn en gang. Ja. Det er ikke så galt nå lenger. Jeg tar gjerne en shot hvis vi spilte dagen før, og det var kjekt på nærspill, men det er et eller annet sånn patetisk øve å være full på scenen, og så vet du hva du vil gjøre, så jeg sier bare fingrene, nei, det er ikke i dag. Så jeg bytter nok gjerne ut den alkoholen med heller bare ha ekstra sommerfogler i magen. Og, ja. Hvordan var dynamikken i bandet på denne tiden her? Hvordan var samhold og sånn? Tærde det? For det var vel egentlig det som, det kom jo en pause, får man kalle det, etter hvert. Og da var det vel at, hvis jeg følger media i hvert fall, at de ble litt leie av alt og leie av hverandre, eller hvordan oppfatter du det? Nei, det var jo fortsatt en drøm, men jeg kunne jo merke litt på Kjartan at han var, jeg følte han, for meg så var han jo et geni, men han, det var visse ting han ikke helt ville ta på den måten du må gjøre, som for eksempel å lære seg tekstene. Han kunne jo alle de flepper tekstene, så jeg kunne ikke.
Sånn at han fikk nok gjerne et litt sånn unødvendig mas fra meg om at vi må skjerpe, og så går det nok en sånn lås i han at... Men det var ikke det at vi kranglet. Vi var veldig glad i vårt selskap, men... Men mye fest og mye ambisiøse ting, det er ikke alltid de henger godt i lag. Og så fikk han jo mye mer av oppmerksomheten enn jeg gjorde. Jeg sto lydig til venstre. og alle intervjuer så ville jo bare egentlig intervjue han. Så hans måte å være kjent i dette bandet var mye mer anstrengende enn min. Og det så jeg ikke så godt. Så Kjartan fikk mer og mer problem egentlig med den der offentlige rollen. Og måtte drikke en god del for å gå på scenen, og det var litt irriterende. Så vi tok en pause etter piknik. Og så ville vi vel... Ja, fikk han med på en plate til en av de bedre med jord, jeg setter Dill og Dall. Det er i hvert fall mange fine sanger, og da var Kjartan veldig flink å komme med gode ideer. Men etter det så ble vi... Ja, vi fikk vel en... Nei, vi fikk en plate til med Tom Christian. Det var nytt. Men da hadde man allerede hatt pauser, og folk hadde fått seg jobb, så det var ikke lenger et knallhardt levebrød. Nei, skjønner. Og det har det jo ikke vært siden. Men vi har jo hatt mange gode år med Kjell, men det meste kreative vi gjorde, det gjorde vi med Kjartan. Men han kunne skrive tekster i lag, og han med utgangspunkt... Han har hatt en enorm evne til å omfavne det veldig enkle. Ja. Jeg skulle ut i Sandnes, det var kaldt. Jeg hadde på en jumper, det var alt. Den husker du har sagt før. Ja. Jo, men det er jo liksom sånn... Og det har jeg aldri fått til... Og det er det eneste rettet, det er jo egentlig bare de enkle tingene, for folk forstår ikke de der kompliserte ting og folk. Noen sier de forstår det, men oftest det er jo enkelt, så går det hjem. Ja. Jeg har hørt Kjartan med på podcasten, og da spurte jeg en, hvis jeg ikke husker riktig, så var et av spørsmålene, hvorfor tror du ingenting liksom fremdeles, at det fremdeles kommer folk? Ennå, liksom, gjerne holdt på å si noe nesten på barnebarnnivå av de som var med helt ifra starten av. Ja. Og han sa da at han trodde liksom det var noe med det der enkle, han gikk tilbake til det, at det var, ikke sant, lett å huske enkle grep, men allikevel, ikke sant, veldig catchy, at han mente på at det var en av grunnene til at hvorfor ingenting fremdeles er så populært i dag som det. Ja, at det kan fort ende opp at du har både riff og vokal, riff-vokal, det er når han slutter å tenke melodi og synge bare en svar på gitaren hele veien, mens ingenting så har det vært veldig veldig ønskelig med en melodi. Og jeg tror melodier, det er det som setter seg. Jeg har lyst til å hoppe nå bare, egentlig, jeg har jo en liste her, men sier du inne på det nå, for dette tror jeg ikke folk flest vet, for en av de, eller ikke en av de, den desidert mest kjente ingenting-sangen, det er Liden. Ja. Eller Sengekanten, som man også har kalt på, på folkemunnet. Nummer 4 år. Som det skulle være en pizza. Og den låten der er jo superpopulær den dag i dag, men... Siden du nevnte det der med Kjartan og tekster, så tror jeg, hvis jeg husker riktig nå, så var det Kjartan som hadde originalteksten til den. Ja, han kom... Og den er fundamentalt annerledes enn hvordan han ble. Husker du det? Ja, jeg husker i refrenget at han... Derfor drikker jeg øl, derfor drikker jeg vin, derfor drikker jeg sprit, jeg drikker meg alt for full, lager masse tull, og alt blir til drit...
ganske annerledes enn en ja. Sluttproduktet. Ja, og så hadde han akkordene, men det er jo sånn når du sitter fem inne i et innspillingsrom. Og vi hadde jobbet i halvannen dag med han, og jeg hadde... Ja, de tingene jeg skulle gjøre. Og så hadde vi fått en sånn ny studiomaskin. 24 bånd, så feite jævel å være bånd på. Og han Terje hadde ikke helt lært å bruke han enda. Så han skulle bare viske noe. Så viske han, da hadde vi spilt han inn. Hele låten. Alt under trommene. Ja. Og så på 11 på kvelden, og da bodde jeg i Sande, så ville han ikke gi denne nyheten til band i morgen, at vi må ta den om igjen. Kan du ikke bare spille inn den der gitaren Bård har først? Ja, for han sletter alt ved et uheld. Ja, han sletter ikke hele, men nok til at vi ikke kunne redde det. Ah, ok. Og så klokka 11 da, så begynner jeg med Bård sin gitar. Vi var så til hørte hele dagen. Ok, kan du ta bassen da? Ok, jeg gjør det da. Så, og min gitar den gikk ganske fort, for den hadde du jo spilt i halvannen dag. Ja. Så kommer det til soloen. Så han, halv to, ta den enden også med oppi. Nei, jeg er trøtt, jeg er sulten, jeg vil hjem. Ja, men bare prøv. Og så... spiller han inn, og så blir ja, han blir ganske bra utenom sluttene, så jeg må hoppe inn. Men det jeg er sikkert mest kjent for å ha spilt inn noensinne skjer halv to på natt, og jeg er trøtt og sur og lei, sant? Jeg skulle gjerne tro det var når han satte seg ned, og universet var leinet opp, og det er ikke sånn det virker. Det er ganske sprøtt å tenke på. Ja. Så den sangen, men det var jo et helvete for meg, for vi skulle ikke si noe til de andre, vi skulle jo bare redde en stor... Var planen bare lade seg mot dette? Ja, jeg tørte å si det til de halvannet år etterpå. Ja, ja, for det er det mest kjente sangen jeg har spilt på. Ja, du har egentlig ikke spilt på den, tror jeg. Men du har spilt på den mange ganger ute, men akkurat i studio... Ja, da var nesten så vært utro. Ja, jeg skjønner det. Ja. Så når den begynte å ta av, så gjorde det bare vondt for meg. For vi hadde ikke noe tro på at den skulle ta noe mer retning enn andre. Så det at den begynte å vokse, og at folk maste litt til den, betydde jo at før eller siden så må vi gjerne ta den praten om... We need to talk. Ja. Så, men de tok jo det veldig greit. Og i bunn og grunn så er det nok enda en liten grunn til vi har at vi har publikum i dag. Uten den så hadde det nok ikke vært så mye. Men det løgnet er når vi har en konsert, så kommer folk på at de kan flere også. Ja. Men det er jo de der hylhøgerne, eller høghylerne. Du legger jo alltid med, «Sengegaten!» Dere vet han kommer, men hvis du plent måtte si det så høyt, ja, så... Ja, ja. Ja. Men vi er ikke her for å styre publikum. Eller, ja, på scenen. Vi gjør bare greier vår. Men det er ganske sprøtt å være. Nå har jeg vært på... Du ser jo konsertene fra scenen. Jeg har jo vært på mitt skjer av ingenting-konserter, for å si det sånn, blant publikum, og uten unntak, altså når den sangen kommer, så er det bare sånn helt elektrisk stemning med en gang, uansett hvor dere spiller hen. Ja. det er helt sprøtt, egentlig, at den liksom er, det virker så, ja, jeg vet ikke egentlig hvor jeg leide dette her, at folk trykker den så til brystet, og det virker som en sang som betyr utrolig mye for veldig mye folk. Ja, han gjør visst det. Ja. Hvordan oppleves det å stå på scenen hver kveld og vede at når du starter den, så... Av og til hvis... Nå har jeg håret foran øynene under konsertene. Det er egentlig et skille. Jeg liker egentlig å gå inn i en zone som består av å intenst lytte av hva de andre gjør,
og prøve å ligge. Derfor så ligner sangene ikke alltid så mye. For med nye folk så ligger de på andre anslag, og da må du... Det, men hvis du står i den der zonen der, og alt vibrerer likt, altså det er en sånn samvibrering, alt stemmer. Det har skjedd det et par ganger, og jeg har alltid lyst til å gå inn der igjen. men noen ganger så er det jo så motsatt, du finner jo ikke ut hva de andre spiller, for det er så mye ventilasjonsklang fra overdrevne ventilasjonsanlegg i kjellerpubber som de ble pålagt å bygge bare for å gi de røykeloven år etterpå. Men det smeller ganske... Det er et skrekkens kjeller, og det er grannkjelleren i Flekkefjord. Ok. De skulle gjort noe med ventilasjonen sin, for det er hyggelige folk. Ikke noe spiller har lett for dem, for at da, de oppnår en level av beruselse som er nok kanskje høyere enn vi treffer andre plass i landet. Ok. Jo, vi hadde en akustisk veldig nær på jobb på Visefestivalen for en god del år siden. I Egersund? Ja. Legendarisk. I was there. Den halve konserten det varte, eller vet ikke om det var så lenge en gang. Det var meningsløst. Ja. Kan du fortelle bare kort hva som skjedde? Det som skjedde var at vi skulle ha en omtrent nattkonsert. Der vi ikke fikk lov å ha med oss vår bråk. Vi hadde jo bare noen stille kassegitarer. Og vi samlet jo... Dette hadde gått helt fint at vi hatt el-forsterkere og bonfres. Publikum var egentlig bare kalibrert for det de vanligvis hadde møtt halv ett. Vi var ikke klar for det. Vi hørte jo ikke av seg selv, og folk, om de kakla eller skrek på liden eller en annen sang, det var i hvert fall ingen grunn til å spille. Vi måtte bare stoppe. Mm. Jeg husker det. Ja. Folk var ikke klar for det, nei. Nei, og det var vel ikke så veldig godt. Og når folk ser akustisk, ja, det var flott, det er akustikk der nede, altså. Jeg legger ikke skylder på publikum, jeg legger skylder på tidspunktet. Ja. Vi skulle ha gjort det klokka 7 på, ja. Ellers så inneholder Egersund et knippe med snopepåser av noen folk, så... Vi nevnte jo Einar Mortensen. Ja. Superfan. Har du noen andre løgne fanhistorier? Folk du har møtt sånne spesielle happenings? Nei, egentlig ikke det. Jeg er... Vi har et par, men han Einar, han er jo en av de veldig trofaste, og så... Ja. Så er han en god gutt. Jeg har møtt han oppe i Nord-Norge. Ja. Og du også er jo regnet av en av de som... Ja, ah, jeg er vel det. Jeg er vel det. jeg tenkte jo utenom meg og han. For jeg tror nemlig at hvis jeg husker riktig, så du forteller den historien en gang. Jeg tror det var sånn som dette. Den satte seg. Det var at du traff... Jeg tror det var på Østlandet. Så var det en fyr som sa du at hver gang du snakket med han, så svarte han bare med type ingenting låttitler, eller ingenting linje. Ja, ja, og det var cheesy. Husker jeg riktig? Ja, men han var også arrangør. Åja? Ja. Men han hadde gjort seg litt smårike på, han var veldig tidlig med sånn IT-ting. Ok. Og veldig, veldig fan. Men han var... Veldig fan av Kjartan, sånn egentlig, så man kjører så mye fra han etter Kjell begynte. Men han var veldig god med IT, han hadde sosiale ferdigheter, var ikke sånn som du går på nærspill med. Og da ble jeg sittende i over en time der jeg prøvde å ha en samtale med han, og fikk bare tilbake, det er ikke kult å være død.
Ja, men hva jobber du med ellers? Fordi da har du solgt det IT. Det ikke kult. Nei, hva var det du sa da? Ja, han svarte bare med titler. Ingenting titler. Ja, tog har gått forbi meg. Jeg må si jeg er imponert hvis du sier at du satt en time med han og faktisk holdt ut. Det er kudos. Den der pleaser-rollen i meg kan koste meg dyrt over det. Det er artig. Ja, det, noen ganger er det artig. Blir du lei av og til? Tenker, fuck det her. Både med band og folk og... Det var litt, det må jeg innrømme, det var litt tungt disse her koronakonsertene med 200 der. Du sitter og ser på folk som har tilløp til å ha det gøy og reise seg litt. Så kommer det en overtrente vakt og forteller at det ikke sånn som foregår her. Noen artister vil antagelig synes dette er veldig greit hvis de spiller ned på og... Men for oss er jo en del av dreven er jo å se det bananas lukke foran scenen. De er jo vekke. Mm. Men nå ser jo dette ut som det varer en stund, så da får vi jo bare... Bite det sure eple? Ja, jeg vet ikke om det er noen annen vei. Nei. Vi har allerede blitt gode fangevoktere og passer på at... Ja, du har ikke tatt antibak. Ja. Nei, så jeg håper disse her tiende at... At det ikke blir varende i året hvis det... Nå var jeg i går på en sånn kveld med... For han som lagde PAP, det var sikkert sitt PA-produksjoner. Mm. De har jo levert lyd til alle store ting. Nå plutselig så kan de reise ut med en høytaler og en sangmikrofon... Så de gjort det. Ja, altså de fikk jo næringsgrunnlaget sitt hogd rett av. Mm. Altså, og vi kunne jo ha brukt tid på å lage ny musikk. Men nå er det litt sånn, nå jobber jeg i Haugesund, kommer hjem, er der oppe i 14 dager, kommer hjem i 3 uker og... Og ja, det er ikke alltid er de 3 ukene at det resten av dette, vi er folk i 50 år, og vi er travlere med å male hutter vår. Og andre rock'n'roll ting. Ja, kjøre unger på ballett. Og ja, nei, men apropos det da å bli leie, jeg har et punkt på liste, og det må jeg spørre om. Mange av de låtene dere spiller live, dere, ja. du har spilt i tusen på tusenvis av ganger. Har du noen sanger du fremdeles elsker å spille, og har du noen sanger du hater å spille? Av en eller annen grunn så digger jeg jæklig bra å spille Fengsla. Den er... En av de beste. Ja, det er noe mer enn at han er... Han er rock uten å være tungrock. Og når dreven går i den, så er han... Ja, du får en livsgnist av å spille den, og det skjer som oftest hver gang. Ok. Ja, og så har vi mitt tema der, og hvis jeg har en god dag, så kan jeg legge på mye der, og sanger jeg er lei av å spille. Resten? Nei, vi har kun skjaltet ut etter hvert. Ja. Men det er ikke hver gang jeg gleder meg til Fush og Fei, for eksempel. Nei. Nei. For at hvis ikke den spilles riktig, så blir han bare en sånn psykedeliske polka. Ja, men det hopper og skvetter rundt, og ingen vet helt hvorfor. Og så skal jeg ha noen sånne fills der. Og så er det ikke alltid jeg klarer å ta det. Noen ganger så har jeg begynt å svette mye i den tiden når den kommer, og da klistrer håret seg, og så skal jeg tråkke på noen pedaler, så spenner jeg ut en ledning. Og... Ja. Ikke bare være gitarrist, ingenting si.
Nei, men nå er det veldig sånn, før i tiden så var det jo også å gå i et minefelt av ølflaske, særlig når Kjartan var, han hadde depot over alt, helt bort til meg og helt bort til Torjan. Hvis du trødde på en av de, sånn, så landet det gjerne over tekstene hans, og så lå det i en ball. Så nå er det bare en ledning, jeg har prøvd trådløst, men jeg føler de klipper litt av og til. Ja. Jeg kunne sikkert brukt mye mer penger på, men jeg har aldri sett på det der med utstyr som den viktige delen. Det viktigste for meg er at det virker og må være enkelt. Mm. For hvis du skal ned og skru på noe over synet, så nå ser du ikke folk for her, men brille, det kom plutselig. Ja. Så nå ser jeg hva som står under knottene igjen, men jeg spiller ikke med brille. Nei. Og med svette og to jegermeister, altså... Så skruer jeg meg ofte vekk. Men å finne ut hva for en ledning du spenner ut, det er ikke heller lett. Nei. Men nå nevner du jo Kjartan. Ja. Og da må vi ta det at for en stund siden så ble det gitt ut en dokumentar om deg. Ja. Som heter Et halvt liv med ingenting. Ja. Heter han ikke det? Halvt liv med ingenting, ja. Halvt liv med ingenting. Og den er lagt av Kai Helgesen. Ja. Helgesen. Og det må vi snakke litt om. For der snakker jo du litt sånn som du gjør nå, du forteller litt om forskjellige ting og sånn. Men på slutten så treffes du og Kjartan igjen. Ja. Og for deg som har hørt den tidligere episoden med Kjartan, så vet jeg at han bor på Valle, så det er sikkert ikke så ofte dere treffes lenger. Nei. Men hvordan var det? Nei, Kjartan er Kjartan. Han er, som sagt, i en tid der jeg ønsket at han skulle prestere mer, så fikk jeg nok gjerne litt sånn faen, du har alt det talentet, så alt du velger å gjøre og drikker det vekk. Men han gjorde ikke det. Han hadde det ubehageligt på scenen. Men å treffe han igjen nå, det var jo bare kjempekjekt. Ja, nei, han er en god gutt. Ja. Han hadde jo en legendarisk quote der, jeg sa jo det før vi begynte å spille inn, men man bare tar han igjen på tape, og det er jo at Kjartan sier vel noe i retning av at før så var det sånn når vi skrev tekster, så var det greit hvis det rimde. Og så er det et lite sekund pause før du sier, det er nok litt sånn ennå. Ja, rimord, de... Jeg tenker gjerne litt sånn med vokal, at det er jo ikke bare det at det skal være en framlegger av poesi, det skal også være et instrument. Mm. Sånn at ordet må også på en måte klinge litt etter hvor sangen går, og får du det veldig bra til. Det var veldig vanskelig når Kjartan sluttet om vi skulle ha med Kjell, for Kjell han var vant med å skrive sin musikk. Og det var ikke, man kunne ikke legge det rett over. Og da brukte jeg mye tid på å finne ord på den kjempegreieplaten som var første han sang på. Som var veldig forenlig med stemmen hans, og samtidig at det løyd seg et instrument. Mm. Så det er jo en av de platene jeg har brukt mest tid på i. Mm. Og den kan jeg høre ennå. Kjempegreie er en kongeplate. Ja. Så det, men Kjartan hadde det mer naturlig, det var jo hans greie. Når han sang sånn, så hadde han det der sarte enkle, mens Kjell kom inn og skulle være, ville jo ikke være Kjartan, det var jo ikke noe poeng i det. Men han hadde nok i den første tiden med å skrive norsk rock på samme måten. Nei. Hvordan jobber du med tekstene nå? Der er jo et halvfamøst intervju med TV Vest. Jeg tror det ligger på YouTube nå. Der de spør deg litt om sikkert låtskriverprosessen eller tekst. Jeg husker ikke helt hva det er, men du svarer i hvert fall at det beste når du skal skrive tekster, det er å se Mumidalen når du er dritings. Er det sånn ennå? Nei, men hvor inspirasjon kommer ifra, det er veldig vanskelig. Det viktigste er å være vågen og åpen for det når det kommer. Mhm. Har du med deg noen sånn notisbok eller noe, eller hvordan gjør du det rent praktisk?
Jeg husker det. Ja, du gjør det? Ja. Show off. Jo, men jeg kan gå og huske på en strofe, og så plutselig så får jeg bare hele ramsen av. Den strofe blir da, om det er starten på et vers, eller om det, så skriver jeg gjerne rundt det. Mm. Men sant, jeg er jo ikke forfatter, jeg er ikke poet. Ja, det er alltid det kunne du spørre det, men... Nei, men de skriver gjerne fra et år, men jeg tror ikke det er noen nøkkel på hvordan du gjør dette her. Det, men jeg lager ofte riffet først. Ja, riffet først, og så teksten og melodi etterpå. Ja. Mm. Det funker for meg. Men egentlig så liker jeg best å ha bare noen brødsmuler, og så møter bandet, og så setter de sammen. Kjempegreier, der satt jeg mye med dette bordet og spilte inn. Og så hadde jeg en nabo her, så bare hjalp til litt av og til med en kritisk røst, eller han er en fantastisk bassist også, så han la av og til noen bassbord på demoene, men han kunne ikke gjøre det mer, for det at han spilte så annerledes enn Torian. Ja. At det, du kan ikke spille eller lage musikk hvis du ikke får en form for forelskelse veldig tidlig i det. Mhm. For det er jo den lidenskapen du rir videre på når du lager den ferdigt. Mm. Hvis du ikke er forelsket i det, så er du lei før du har funnet ut hvordan trommene skal gå. Mm. Ja. Men hvordan er det nå? Hva er det som holder det gående ennå? Nå sa vi det, halvt liv med ingenting. Nærmer deg halvveis til 110. Hva er det som fremdeles gjør at du har lyst til å gøtse på? Eksisterer ingenting om 10 år? Det spørs. Det var nok mindre sjans for at vi skulle tro at vi eksisterte om 10 år, når vi bare var 10 år. Men en veldig, veldig harmonisk gjeng som reiser rundt nå. Ja. Så, jeg har etterlyst litt at hvis dette her skal virke, så må vi sette av tid til det. Altså, vi må gå inn i studio og gnure, sånn som vi gjorde i gamle dager. Vi kan ikke stole på editeringsteknikk, for det er folk hører det. De hører når du retter på toner i sånn autotune. Om de ikke kan si hva som er brukt, så kan de si at dette her kommer ikke rett fra magen. Så skal vi ha en sjanse, så må vi inn og gjerne bruker 3 veker en måned i studio, sånn som vi gjorde før i tida. Mm. Vi kan ikke møtes bare sånn til vafler og kaffe klokka 7:30 og spille til 10. Så vi kan sikkert holde på i 10 år med de gamle sangene, men da må vi gå ned i arkiv og hente fram andre gamle sanger. Mm. Dere har jo gjort noen sånne stund, dere hadde jo en sånn for noen år siden, dere spilte hele første plade, ja. Fra A til Å. Ja, og det var en sånn blandet opplevelse. Ja. Og så spilte vi alle hitene etterpå, men vi tok hele første. Ja, stemmer. Men det hele første, den var kjente noen plasser, men det var jo stedet vi spilte der de allerede hørte den første, og da var det en... Da var det en lang konsert. Mm. Men jeg fikk du jo med på det. Vi tok alle så hitparat i slutten da, men... Ja. Jeg synes jo for min del var det veldig kjekt, for det er klart, som jeg sier, jeg var på mitt fjerskjære, og ingenting konserter. Når du har hørt 4 mann og sang, og Fish og Fey og deg for 1000 gang, så er det et veldig friskt pust når dere gjorde sånn, så det å høre, øy, denne sangen jeg har faktisk aldri hørt live før, og... Jeg husker dere spilte den i Egersund, og da husker jeg hvor imponert jeg ble over spesielt Kjell. For en del av tekstene på første plade er litt annerledes enn de tekstene dere skriver nå, for å si det mildt. Ja. Men jeg synes han greide å framføre dem med troverdighet. Ja. Ja, som jeg synes var veldig imponerende. Men det er jo det som ville skjedd hvis vi gikk inn i studio. Men vi kan jo liksom ikke forvente, når folk er i vår alder, så har vi liksom... engasjert oss i masse andre ting også. Mm. Og jeg må jo si at jeg av og til imponeres av at Kjell klarer å komme
etter å ha spilt 6 dager den vega på, med kassegitar alene, å komme og ha et visst engasjement i det han skal gjøre nå. Mm. Jeg hadde aldri fikset det. Jeg hadde gitt meg for 15 år siden hvis jeg måtte spilt så mye. Mm. Ikke litt unikum der, men jeg tror han har gjort det så lenge at det er bare sånn det er, i hvert fall mitt inntrykk. Ja, og så er han jo verdens gilleste gutt, han har et hjerte av gull. Så. Ja. Han hadde en vanskelig jobb når han startet, det var han som overtok etter Kjartan. Ja. Jeg husker den konserten, det var på Folken, så sang vel Kjartan 3 sanger i begynnelsen, og så kom Kjell inn på den sangen som heter Fine meg. Ja. Og da husker jeg det var elektrisk stemning, for det var, jeg så Kjell og var nervøs, naturlig nok. Men jeg visste jo at Kjartan i sånne anledninger, at han, og det var nok en påkjenning for han også, men han ville gjøre det for å gi Kjell en, sånn at folk slapp å lure på om dette her var noe sånn, og Kjartan sparket, for det var en høyst frivillig ting. Mm. Men så var han også raus at han faktisk fulgte Kjell opp og ga han plassen. Stemmer det. Ja. Men jeg husker at når Kjartan kom på da, så hadde han, det var nok ikke noe han hadde veldig lyst til, og han kunne heller gått opp, men han drakk veldig godt. Så når han kom opp, så tok han det han trodde var teksthefte, og så var det repertoaret, så begynte han å synge repertoaret, og da fikk jeg så vondt i magen. For... Kjennverdig avslutning, kanskje? Nei, jeg skulle ønske for hans del, for at han var så mye mer verdig enn å synge settliste. Ja. Og så kom Kjell på, og så er en som roper Kjartan, og så sier Kjell... Da, han hadde også drukket hold kjeften, jeg heter Kjell, sier han. Sa han det? Ja. Det kan jeg ikke huske. Konge. Ja. Så han kom jo opp med en attitude. Ja, det måtte han vel ha. Ja, og vi møter jo folk da, faen, jeg har ikke vært på en eneste konsert med Kjell, så var det jo bra. Ja. Sorry. Jeg synes det er kjempebra med Kjell, og jeg synes det er kjempebra med Kjartan. Dette har jeg sagt mange ganger. Jeg liker begge deler. Det er to forskjellige vokalister, men... Ja, ja. Det er det for meg også. Det er to forskjellige. Og jeg skulle egentlig bare ønske om jeg hadde tid til å gjøre en skikkelig plate til. Men jeg har ikke lyst på noen vis å gi ut en halvskikkelig... som jeg må sitte i studio og være med og editere for å få til. Jeg skjønner. Vi står og gjør dette her av og til live, legendarisk, men det må være en prioriteringssak for alle. Jeg har brukt mye tid på å være grumpig over at folk ikke legger ting ned i det, og det har ingen rett å være. Men ser du at det er realistisk at det kan skje? Ja, hvis de blir sultne nok. Ja. Ja. Men så må jeg også være på en plass der jeg også har lyst til å legge så mye tid i det. Ja. Hvis ikke så har jeg lyst til å bare spille inn rolige ting. Jeg er litt lei av og til når det er bare kjappe sanger, så føles det som halvannen time, 110 meter hekk. Ja, at det er... Du er veldig pumpet. Hvis vi setter repertoaret godt opp, så får ikke den feelingen. Men det hendte før i tiden at jeg var helt gående. For det er litt sånn, hvis jeg ikke har tenkt å gi av meg selv fullt når jeg er der, så er det ikke vits jeg går opp. For du kan ikke sitte og holde igjen. Nei. Så jeg har blødd av fingre, og jeg har... Både så dehydrert at jeg har holdt på å svime av der oppe, men bankebordet, jeg har fullført alle. Show must go on. Ja. Det er godt. Det blir veldig spennende. Jeg håper dere får det til, for jeg er i hvert fall klar for en ny ingenting-plade, og måten du beskriver det på hadde vært kjekt. Ja, back to basic. Ja, ja det tror jeg på. Men vi må bare se om vi får tid.
verden vil gå videre like flott om vi ikke gir ut deg, og vi har fått gitt ut mye. Det har dere. Men det er klart, det sitter nok et album til i oss hvis vi tar oss i sammen. Mm. Problemet er at vi får jo like godt betalte spillejobber om den kommer eller ikke. Bare liten og gi faen i det med, så det er greit. Ja, fire mann også. Og... ja. Men det har jeg merket, de nye singlene vi har gitt ut. Altså hadde de... hadde vi spilt det sånn som vi spiller i live, inn med den erfaringen, med, jeg merker selv på noen av at dette er stund nå, så begynner jeg å sette seg på den rette måten. Og så hadde vi gitt ut plater, så tror jeg vi hadde spilt de også innom igjen. Ja. Ja. Men det har kommet en del verktøy nå, der du kan rette på halve toner og sånt. Det vil jeg ikke være med på mer. Det er å åpne Pandoras eske. Mm. For har du rettet på en tone, det, som jeg sa om dommedag, ja. Du begynner å rette, og til slutt så er det et slag du ikke har gjort noe med. Mm. Og det blir sånn med editering av musikk også. For det, alt det andre er på sin måte rett, men når du har rettet noe, så blir alt feil. Mm. Og da tar det tid. Og det er sånn tid du ikke kommer deg av. Nei. Nei. Det er veldig sant. Men det er jo bare sånn det er blitt på mange måter med musikk i dag. Med verktøyene og sånn at det er det som blir standarden. Ja, men så, standarden betyr ikke at den er... vi får fortsatt i oss mat og oksygen, og det er fullt mulig å skru på en forsterker og leve med det signalet som kommer ut. Mm. Så disse reglene... jeg ser jo også mange som når de spiller, de har jo et ensemble av klikktrakk live på øyrene for å kunne fullføre det de skal gjøre. Og så høres det veldig disiplinert og rolig ut, mens oppi der så er det 18 Duracell-kaniner. Det er jo ikke sikkert det er rett vei vi holder på med dette PC-greiene. Nei. Er du teknologikritisk? Ja, jeg vil si det med den mobilbruken, iPad i skoler og sånt. Så jeg er ikke helt sikker på at det er så veldig rett. Nei. At vi snart ikke klarer å skrive noe ned på en notisblokk, for det vi vet ikke hvordan håndskriften egentlig er. Og at når du skriver ting kontra, ja, skriver det ned, så husker du det bedre. Ja, statistisk bevist. Ja. Men at det der er store markedskrefter, så synes det er veldig greit å få selt en halv milliard iPader til skolene, og at det er viktigere hva de guttene føler enn hva vi ender opp med. Mm. Det er et stort og komplekst tema det der. Jeg har snakket litt om det tidligere i podcasten. Jeg har vel gitt et eksempel, jeg har jobbet en del på skole selv, ja. Og da satt jeg med en elev, og han satt på en iPad, og der er det jo autokorrekt i Word. Ja. Og han så jo bare hver gang det kom en rød linje under et ord, så bare høyreklikket han, og så tok han liksom autokorrekt. Men han lærte jo ingenting, altså det var det han kunne var høyreklikket og trykket autokorrekt når det kom en rød linje, altså han så jo aldri på ordet hvor det rettet seg til, så han lærte jo ingenting. Nei. Og det er litt sånn interessant observasjon. Ja, og dermed så blir disse her dibbedutterne som vi går ned. Jeg tok ned en sånn kabal-app. Så du fikk hint på. Ja. Og så første gang han gikk opp da, så satt jeg med en mestringsfølelse. Men så tenkte jeg, hvor mange hint fikk jeg her? Jeg måtte bare slette han, for det er jo en del av en større serie av fordommelsen av mennesket gjennom disse tingene. Mm. Det er ikke vår feil, for at vi tar den teknologien, og det er grevelig greit med en GPS på telefonen, og det er greit med Messenger, men jeg har vært litt inn og ut av Facebook på grunn av
jeg får egentlig vondt i magen å se på disse klagekorer som pågår, som det ser ikke ut som de har lyst til å finne en retning som gjør at de kan ordne noe. Den hylingen er greier. Det er derfor de er der. Og det er ikke sikkert de er klar over det selv. De har bare funnet en gruppering som er enige med dem. Og så... Men... Som du sa her tidligere, at det savner den der midten i disse klagekorene. Alt blir jo så utrolig polarisert, og når du har algoritmer som Facebook og sånn lager, som du vet at de fremmer jo polarisering, for det genererer ofte mer klikk og mer kommentarer og mer hissige folk og sånn, så ja. Det der kapitalen er. Ja, og så er det lagt sånn, de har jo brukt teknologi fra magi, eller for tryllekunstnere, hvordan du skal fange oppmerksomheten. Og det er ikke lett, når du legger ut noe, så til og med jeg går inn og ser hvor mange likes det er, og lar meg... Hvorfor gjør vi det? Fuck det der! Ja, men det er patetisk. Ja, det er det. Og så gjør jeg bare så det er sagt, jeg gjør jo selvfølgelig akkurat det samme, men det er det som er litt skummelt med det, det er at, sånn som jeg og deg sitter og snakker nå, så vet vi jo det her. Ja. Men samtidig så gjør vi det. Og det er jo skummelt med at jeg har hørt så mange som er langt inne i sosiale medier, så vet alt det kiber med det. Og så slutter de gjerne sosiale medier, og så går det x antall uker eller måneder, så er de faen meg tilbake igjen. Og det for meg er så, det er skummelt. Ja, det er skummelt. At du liksom hele veien blir drogen inn i det der, selv om du er fullstendig klar over at dette er jo helt fagmål. For det, jeg har en liten sånn, så ikke, det går ikke på musikk, men det, en del av meg ser en verden som enten må bare krasje med det vi har gående, eller så må vi våkne opp og begynne å se litt mer midten av ting. Mm. For det at, nå sier jo noen at det er global oppvarming. Ja, det funker frem til nå. Det er 12-13 grader i oktober, men jeg kommer godt ut av det. Jeg får kystlinger her oppe på Ålgården og havflaten. Men det er synd på forferdelig mange andre som det allerede er synd på. Det er rimelig mange mennesker som har det varmt nok i dag. Og alle arter. Jeg så det siste David Attenborough har lagt. Ja, stemmer det. Ja. Jeg har ikke fått sitte den enda. Ja, den var meget bra. Og skremmende. Ja, jeg så et intervju med han der han snakket om den. Han er vel 94 nå eller noe sånt, og han tok det ganske kraftig oppgjør med det der at fuck, nå er jeg lei, liksom. Ja, for det, han har jo prøvd med sin behagelige stemme, men han har jo et vesen som får et hvert individ som kryper på kloden til å bli opphøtt bare for han kommenterer det. Ja. han har jo den der nesten bestefarsrollen. Ja. Og jeg skulle ønske han kunne brukt den stemmen litt sintere, for han har sitt det. Mm. Men det er tydeligvis enda sterkere krefter som prøver å si at det ikke er sånn. Mm. Men om det ikke er sånn, så trenger vi jo ikke plastikøy ut i Stillehavet på størrelse med kontinent. De hører jo ikke hjemme der. Nei. Men så lenge det er oljeindustrien kan selge plastikpåser og plastflasker og... Nei, så det har jeg litt opp i hovedet om dagen. Jeg ser litt dokumentarer om å gjerne prøve. Jeg skal jo bli farfar nå. Oi, ja, gratulerer. Ja, nå i november. Så da er det jo ikke bare at jeg har unger som skal, men et barnebarn vil garantert møte de krisene vi nekter å håndtere nå. Mhm. Og så er det, alene så føler han seg veldig, veldig liten og maktesløse. Så det er derfor med å finne den der midten, som du sier, i stedet for å være bare hissige på hver sin sida. Det er totalt ubrukeligt. Så det var min... det er vise ord, Mobby. Vise ord... At vi da kan komme sammen og diskutere litt ting og finne felles løsninger i stedet for bare å sitte på hver sin haug og se hvem som greier å skrike høyest. Ja, og, de som er mest uenige bør ha satt seg i lag, for det hadde vist seg, dere er ikke så uenige. Nei.
Og så må vi være litt ydmyke for i en verden av selv erklærte eksperter over alt, så tror jeg det er nå viktigere enn noen gang å være ydmyk for dere mange å si, jeg vet ikke. Ja. I stedet for å si at vi har lest en eller annen propagandanyhet på et eller annet lugubart nettsted, og så sier, nå vet jeg svaret, jeg vet at det oljen, eller jeg vet at, ikke sant, altså, jeg vet hvordan det amerikanske valget var rigget, eller, altså, man må være ydmyk og så... Ja, for det ikke være så skråsikre. Nei. Og det er jo også en ting med at alle disse sosiale medierne, jeg har jo levt i en tid uten. At før hadde vi i hvert fall en garanti for det var en redaktør som sto ansvarlig for det som ble lagt ut. Det finnes jo ikke lenger. Altså, det går jo rett fra promillehodet ut. men det postet jeg kan lese, men det blir jo mer og mer. Jeg synes heller ikke jeg ser vindmøller herfra. De er ikke vakre, men etter jeg så Tjernobyl-filmen, så vil jeg si de er vakrere enn den. Ja. Ja, det er en enormt bra film. Er det serien du refererer til? Ja. Den? Ja, jeg har ikke fått sett den, det ser jeg. Nei, den bør være en stor påminnelse om at hvis vi skal ha energi, så... Det er jo 128 skruer, så er de nede igjen, de der. Ja. Det er jo ikke en permanent ting. Men... Det er nok mer den der forretningsdelen som irriterer folk, at det er tyskere som kommer opp og setter det opp og selger den til seg selv for null niks. Og... Mm. Men det er kanskje en vei å få dette til, at man kan bli litt flinkere og dele. Mm. Ja, men definitivt mer individualistiske. Ja. Ja, det er ikke lett å si det der. Det er ikke lett å si det, for det er noen føler de har jobbet veldig hardt for pengene, men dette er vind som kommer til å suse gjennom landet, og det suser mer av han her enn i Tyskland. Mm. Og i stedet for at de skal brenne kålkraft og lage strøm av det, så det får vi jo opp via nedbøren. Så. Mm. Nei, men som art, snart 200 000 år gamle, så må vi vel... Sier at vi gjerne har blitt gammel nok til å være med og rydde hjemme. Sånn. Ja. Ja. Jeg må bare si det, aner jeg konturen av en politisk ingenting-plade her, eller? Ålgård svar på Rage Against the Machine. jeg vet ikke om du når folk gjennom sangtekst sånn. Du kan jo... Jeg har ofte sett på de tekstene jeg skriver som en livsguide til folk i tilstand føkt. Det er sånn. Ikke noe hjelp, men mer at du er ikke alene. Nei. Ja. Og det har alltid vært malen at hvis du føler ditt liv inneholder mindre enn det med klore ned på papiret, så søk hjelp. Da er det ut for. Mm. Men at det kan bli litt mer tekster som ikke inneholder ølpåse og... Det er jo litt mindre av det nå da, enn det det var. Det er det. Problemet nå er det vinpåse i stedet for ølpåse. Ja, dunke. Ja, jeg synes det er herlig med de dunkene. Det. Når vi ga ut den første ingenting-vinen, så... Ja, du har gitt ut vin. Ja. Nå er det fin kultur, altså. Vi selger mer vin enn plate. Hvem skulle tro? Nei, det var til og med for royalties, men første gangen så var det vist en sånn, ja, litt gråzone-importør som holdt på. Jeg ikke helt forstått hva det var, men han var vist involvert i noen momsskandale. Men han fikk i hvert fall til, for jeg etterlyste det at hvis vi skal fôre fans, eller fôre folk som liker bandet med vin, så må vi faen meg fôre misbrukerne, og det er kartongvin. Når du kjøper en 0,75 vin, så vet du at dette her er jo bare kos. Når du kjøper 3 liter, så mener du det.
Og så kunne det ha kommet ingenting brennevin, men den tror jeg sitter djupere inne. Ja, nå er det en stund siden jeg har hele alkoholen på hyllet, så jeg har ikke smakt vin, men er han god, Moby? Kan du gjøre ikke en honest review? Han kommer seg på tre av fjerde flasker. Du får det ikke ærligere enn det, altså. Nei, ja, det er god vin. Jeg bestiller, jeg bruker av og til den der vinen til sånn betalingsmiddel for folk jeg setter pris på. Sånn så har jeg klubbplenen min, for eksempel. Og så jeg har en ladning der på Polen jeg må hente en dag. For jeg reiser til Haugesund igjen. Så. Det høres godt ut. Du vet folk hvor de har i vente hvis de gjør mobbyen tjeneste. Ja. Ja, det har gått mye vin. Til og med jeg har kjøpt mange. Ja. Jeg får noen kroner billigere, så. Og ja, det er derfor. Ja. Nei, men jeg har litt sånn absurd forhold til pengeforbruk til folk. Altså, jeg måtte lære meg å leve av lite. Og selv om jeg fikk penger inn igjen da, så virker den der modellen jeg hadde. Når jeg gikk arbeidsledig, når det var oljekrise, og når du måtte bytte ut en trygg arbeidsledighetstrygd med vår sosialtrygd, samtidig som du hadde av og til litt inntekt på bandet, og det kunne ikke sosialkontor se. Så jeg måtte virkelig lære meg hva som var billig på Kiwi for å overleve. Og jeg har mange av de produkter jeg kjøper i dag også. Ja. Ja, pølse og pizza er godt nok for min mage for. Ja, men det er dyrt. Nei, det blir litt pizza, men jeg prøver å holde et kosthold som er litt strippet for karbohydrater. Ja, du tenker på det, ja. Jeg måtte det. Etter talent jeg har fått på denne kloden, jeg vil legge på meg. Så. Så hvis jeg kjørte for mye på det som jeg etter hvert forstod var feil, så eser jeg ut. Ja. Så. Nei, ellers så. Hvis jeg klarer av og til, så går jeg i perioder der jeg et en gang i døgnet. Jeg har fasta også til og med. Wow! Ja, for da får kroppen. Det er et ord for det. Ja, Google it. Det er i hvert fall en prosess som skjer i kroppen. Når han ikke får næring, så begynner han å ta av ubrukelige celler og sånt, og gjør det om til protein. Ja. Så lengste perioden er å faste 10 døgn. 10 døgn? Ja. Og for deg som ikke kan se dette, så sitter jeg med kjeven. Men du trener deg opp til det da. Du skipper frokosten, og så er du nede i at du eter 2 ganger i dagen. Og da er det, så skipper du bare det der med frokosten du har klokken 1 på dagen. Og spiser i 7-10, og da. Så når jeg er i Haugesund, så eter jeg 1 gang i døgnet, og så drikker jeg en god del vann. Og håper henger med. Ja, det løgnet er at når du kommer over i det der som jeg kaller ketose, ja, og du begynner å, leveren begynner å lage ketoner, da, så det heter, av fettcellene dine, så er jo det like god energi som den renere. Okay. Og da får du ikke det der blodsukkeret som går opp og ned, og dermed så får du ikke det der sult. Så. Det er interessant. Ja. Du satte deg inn i det her. Jeg måtte det. Jeg kunne ikke kjøpe alt nye klær jeg hadde. Nei, det var det med pengene jeg hadde. Nei, men du blir veldig mye mer klartenkt av det, og du blir. Og nå i alkoholens verden også, så har det kommet masse sånne eliteøl som virker med lav karbo. Og. For det er jo ingenting du kan bli feitere av enn alkoholmisbruk. Og i hvert fall hvis det er øl, og så skal du ha noe skikkelig godt fadøl, og ja, da må du ha 5 skjeer med sukker til oppi. Blir ikke godt uten.
All right. Ja. Jeg tror vi ved veis ende, må vi. Ja. Har du noe spennende siste ord? Final words? Så vi hadde mye spennende I midten, så... Ja. Det høres bra ut. Men da håper vi på ny Ingenting-plade. Ja. Men får se hvordan det går. Jeg har litt sånn... Jeg har det litt sagt at når vi svultne nok, så kan vi gjøre det, men... Ja, det var det du sa. Ja. Og den sulten kan jeg ikke ha alene. Jeg mer og mer glad i lagspill, enkeltmannsprestasjoner. Det greit hvis du skal springe 100 meter, men du hadde, det ingen av de som hadde satt den rekorden, hvis det ikke var 9 andre som prøvde å springe forbi de. Mm. Så, det en form for lagspill I sånt også. Ja. Det eneste må være de der, lurer på om de hadde hoppet høyere, hvis det var 10 stykker som kom med sånn stav. Eller om de bare kikket på de andre. Det bra. Men du må få lov å reklamere litt, for før vi startet så sa du at dere har spilt inn en sånn koronakonsert. Ja, men jeg vet ikke dato. Jo, I begynnelsen av november. Da skal den vises på TV Vest. Ja, og alt I boks. Ja. Ja. Og da vises jo den dokumentaren som vi snakket om tidligere I episoden. Ja. Halvt liv med ingenting. Og den går, da sender jeg den hele helg med 2 timers intervaller. Ja. For sist så sendte jeg den på fredagen og på søndagen. Og det var mange som ikke rakk å logge seg inn. Mm. Så de prøver en gang nå med hele helg. Mm. Nå jo vi I virkelig andre enden av hvor tid det var populært med streaming. Men ja, men det bra. Har dere noen live-gigger? Hold på å si, in real life Der ligger noen forespørsler om folken og sånn, men Ja, for dere pleier å ha årlig julekonsert Ja, men det ser med folken når de lover 130 mann inn og med bord Så det om ikke både oss og publikum skulle huske det bedre I fjor var jo helt legendariske konsert Det var så gilt for hele, alt var fullt og så var det bare smil Jeg stod bare og så inn I fornøyde fjes, og det en skikkelig sånn fjul på... Ja, det kan jeg tenke, ja. Ja. Så om jeg har veldig lyst til å sitte og se... For sittende publikum som får beskjed om å sitte seg I ro... Ja, jeg skjønner, jeg ser den. Men siste ord ikke sagt, men det skulle være 4. og 5. desember I tilfelle. Ok. Da får folk gå inn, dere jo, apropos sosiale medier, ingenting på Facebook og sånn, så da... Ja, har du ikke hørt den som mest unnskyldninger for, hvorfor logger du ikke av? Nei, jeg har... Sønnen min går på noen fotballtrening, så jeg har det via Facebook. Ok. Tynt. Hashtag tynt. Ja. Da tror jeg vi sier takk for I dag. Takk for at jeg kom, Moby. Bare hyggelig. Så, till next time. Ja.